søndag vant han verdenscupen i langrenn og beviste nok en gang at han er verdens beste langrennsløper. Og gratulerer med det, Petter Northug. Ja, takk. Du, vi kan jo begynne med å se hvordan det så ut da du vant. Du hadde altså så god margin at du håndhilste på alle i målområdet. Dette er jo helt rått. Jo, det er rått, men samtidig ble det jo litt trist å tenke på alle dem jeg ikke fikk hilse på da, som sto langs løpet ut i skauen her. Så jeg håper de synes jeg var arrogant. Men hvordan er dette mulig, Petter? Hvordan trener man for å bli så god? Nei, altså, jeg trener jo på en helt annen måte enn alle de andre. Jeg har et opplegg der jeg løper på tredemølle, mens jeg løfter 130 kilo benkpress. Det er veldig imponerende. Og på tredemølla så har jeg montert sånne hekkeløp-hekka som spretter opp, som jeg driver og hopper over. Og alt det her gjør jeg da under vann, da. Ja. I et høydehus. Ja, dette er jo kjempeimponerende, Petter. Ja, det er dine ord, men ja. Men nå er jo langrennssesongen forbi. Hva skjer fremover nå? Nei, nå i påsken skal jeg først knuse alle de her datanørdene oppe i The Gathering i Counter-Strike. Og så er det jo VR-serie i Jordan som skal bli artig å delta i og knuse Henning Solberg en gang for alle. Ja, tror du har en sjanse til å kjøre fra Henning Solberg? Nei, jeg kjører ikke. Jeg spring. Du skal løpe fra... Ja, du skal løpe fra Petter Solberg i bil. Ja, det er planen, for å si sånn. Ja. Ja, er det noe du ikke er god til, Petter? Nei, ikke som jeg kom på det. Ja, men utenom idrett, har du noen svake punkter? Svake punkter? Nei, jeg kommer ikke på det. Jeg vet ikke om du har noe... Nei, jeg vet ikke. Jeg har vel litt inntrykk av at dere skigutta kanskje ikke leser så mye bøker, for eksempel. Nei, spør jo hva jeg leste i natt, da. Ja, hva var det du leste i natt? Hele Bibelen? Fra perm til perm, på originalspråket. Så du kan lese hebraisk? Jeg kan over 690 forskjellige språk, Else. Ok, si noe på afrikansk, da. Ja, hvilket land, da? Niger, eller? Sør-Afrika, eller? Ja, zulu-språk, da. Si malaka menino menino kitolo menino. Hva betyr det? Hva det betyr? Ja, nå sa jeg faktisk formelen for hvordan man løser kreftgåten. Jeg kom på noe på opplipsiden her i stasje. Utrolig, da sier vi takk til deg, Supermann Petter Northug. Takk.